Hei, Per. Hei. Hvordan er det ser ut her, da? Du kan jo ikke ha det sånn. For det første så er det tett, det er grisete, det er møkket og sølete. Mm. Sånn kan vi ikke ha det. Oppvaska di, den skal inn i oppvaskmaskinen. Ja, ja, det skal. Inn i her, skal ja, det. Ja, det skal inn der. Ja. Nei, se her, da. Det vet du hva det er? Det er en sil. Det der nede. Den epleskrotten? Nei, det er en epleskrott. Okay. Men det som er, den ligger i, det er en sil. Løft opp den. Okay. All det romset du setter på skjetten din, og ikke fjerne før du setter inn oppvaskmaskinen, det havner i den sila. Rens den, du deler det i to, så kaster du det opp i søpla der. Kom igjen, rett ut. Sånn, ja. Sånn, ja. Og så renser du den sila. Sånn, at det blir rent. Og så setter du den tilbake der du fant den. Dette er viktig at du gjør, og det skal gjøres ofte. Her er det bøtter og poser og støvtørker og vaskemidler. Alt mulig tral. Men det som er veldig viktig for deg å vite, det er at inne her så er det rør. Det er vannrør, og det er avløpsrør. Dette er avløpsrør. Det må renses 1 til 2 ganger i året. Og da? I hvert fall i leiligheter og hus, der hvor man er lite flinke til å skylle, så må dette renses 2 ganger i året. Da må det demonteres. Det kan vi se på litt senere. Jeg? Det må du gjøre. Det er din jobb. Du bor her, og du må passe på at dette blir renset. Da må du demontere det, tømme det ut. Og da må du ikke tømme tilbake oppi her, da, for da havner du i samme rør igjen. Ja. Da må du tømme det ut i en søppelbøtte eller en bøtte, og så må du tømme det i do eller ta det med deg ut. For å bli kvitt alt det gromset som forsvinner. Og her er det mye groms, for da snakker vi matrester. Her er det tett. Er du klar over det? Vasken din er tett. Vi kan ikke ha det sånn. Kan ikke du hente den vakuumpumpa? Det er en sånn gummidings med et håndtak på som står der borte på bordet. Og så tar du med den plumboen som står der borte. Denne her, det er ja. Saken. Ja. Vi må åpne avløpet litt, og vi tøver vakuumpumpa først. Okay. Nå har jeg bare satt den over avløpet, ser du? Ja. Og så fyller jeg på med varmt vann, ja, ja. Så at vannet kommer over den gummigreia. Mm. Og så pumper du på full musikk. Opp og ned, full fart, for da presser du luft inn i avløpssystemet ditt. Okay, okay. Opp og ned, hardt. Nei, ikke sånn pinglepumping. Ordentlig. Da, kom igjen da, opp og ned. Synes det er gøy? Sånn, da begynner jeg å hjelpe. Så drar du det rett opp. Se her. Nå renner det unna som bare det. Enten sånn, eller med varmt vann, kjeler med veldig varmt vann. Eller så bruker vi sånne kjemikalier, sånn som vi har oppe vi kan tømme opp i. Der er det veldig viktig at du leser bruksanvisningen. Eller så kan du bruke Plumbo. Men hvis du bruker Plumbo, ja. Da er det superviktig at du skyller lenge og ordentlig etterpå. Uke? Nei, ikke fullt uke. Okay. En halvtime da. Halvtime, ja. Det er ganske lenge, ja, okay, okay. En halvtime, ja. For da må du også lese bruksanvisningen, og så må alt det som er av plumbostoff, ja. Det er sånn væske, det er sånn pulver, ja. Det må vekk. Ikke få det på meg. Og ikke på deg. Nei. Men du skal få kredit for noe. Ok. Det er sannsynligvis ikke din skyld, men jeg ser at her er det veldig bra. Ja. Her er det silikon, ja, ja. Og det er pene, fine fuger. Ja. Det er antagelig både priming og membran på baksida, ja, det er... og det er tett og fint rundt her, så at vannet ikke renner ned, og det begynner å rotne opp i forkant og bakkant. Det er bra. Mm. Er det du som har gjort det? Nei. Nei, det er vel ikke det vel. Men det ser ut som det har vært håndverker gjort, og dette er veldig bra utført. Og så ser jeg her en annen ting, og det skal du få for det også, at du har relativt brukbart her borte. Men når det gjelder oppvaskmaskiner, se på alt det rotet her, da skal du malte dette inn i skapet, det er bare tull og alt sammen. Det er vaskemidler altså? Ja, ja, du vasker jo ikke jo. Nei. Men uansett, her kan du gjøre det sånn, at når du har en oppvaskmaskin sånn som du har her, ja. Så er det veldig vanskelig å oppdage lekkasjer. Derfor så har vi noe som vi kaller for en lekkasjevarsler, og den ser sånn ut. Den er egentlig veldig enkel, kan se sånn ut, den kan være rundt. Den har du satt der nå? Den har jeg satt der, juksa litt av, vet du. Ja. Hvis vi tar litt av vann på hendene, ja. Og legger innpå det beltet, ja. Sånn, så er det nok til at den begynner å pipe. Ja. Og den lyden, den pipelyden, den blir bare verre og verre jo lenger den piper. Mm. Hører du den? Ja, jeg hører den. Og etter en uke eller 14 dager så lurer du sikkert på hvor den kommer fra. Ja. Ja. Den kan stå sånn, og når den da blir satt i den sokkelen, ja. Og satt for eksempel inntil der, eller på baksiden av maskinen, så vil den begynne å pipe med en gang det kommer vann på gulvet. For det er ikke alltid sånn at... Men det ser man jo ikke. Nei, den er ofte så renner vannet tilbake, ikke sant? Og så blir det borte ned i etasjeskillet. Ah. Og så begynner det å rotne opp bak der.